Velkommen til Utdanningsforbundets sjette landsmøte. I går ettermiddag så fikk jeg nye tall på hvor mange medlemmer vi er i Utdanningsforbundet. Vi har aldri vært så mange som nå, folkens. Nå er vi mer enn 182.000 medlemmer. Vi i sentralstyret mener at det nå er tid for et klimapolitisk taktskifte. Vi har gjort en del, men vi må gjøre mye mer. Vi har derfor foreslått en aktuelt sak til landsmøtet om hvordan vi kan respondere på klimatrusselen. Vi skal alltid jobbe videre for gode lønns- og arbeidsvilkår, med å fremme god utdanning, med å fremme demokrati og menneskerettigheter, og med å fremme læreprofesjonen. Det nye, det handler om bærekraft. Det er naturlig for oss å tenke på likestilling og rettferdig fordeling når vi jobber med viktige spørsmål. Heretter må det bli like naturlig å tenke på bærekraftig utvikling. Hvordan skal vi snakke om lønn i et klimaperspektiv? For vi skal snakke om lønn. Vi skal kreve vår andel. Og vårt lønnsnivå, det er for lavt. Og da tenker jeg på alle våre medlemsgrupper. Vi vet godt at over 4000 uten barnehagelærerutdanning jobber i barnehagelærerstillinger. 4000! Og at i omtrent 10% av alle timer i grunnskole og videregående skole er det en ukvalifisert som har ansvaret. Og la meg raskt legge til da. Dette handler ikke om noe generell læremangel. Det handler om at mange av de som er utdannet til yrke, ikke jobber i barnehage og skole. Bare 40% av de som begynner i grunnskolelærerutdanningen arbeider som lærer 5 år etter at de skulle vært ferdig utdannet. 60% faller fra i utdanningen, i overgangen til yrket og i løpet av de 5 første årene i yrket. 60%! I denne situasjonen så har regjeringen valgt å lage en kompetansestrategi der nye krav skal gis tilbakevirkende kraft. De prioriterer å pålegge kvalifiserte lærere med lang erfaring i 3 fag om å skaffe seg økt formell utdanning. Over 10 år så betyr dette at myndighetene pålegger disse erfarne lærerne, disse dyktige lærerne, om å legge beslag på 40.000 studieplasser. 40.000 studieplasser som kunne vært brukt til noe bedre. Plassene kunne for eksempel vært prioritert til videreutdanning innenfor fagfornyelsen, digital kompetanse, en rekke andre fag eller temaer. Dette er feil prioritering!